pleier å si sånn, litt for moro skyld kanskje, men det ikke lite alvor i det heller, at i det øyeblikket man kan se at det har vært en designer borti et produkt, så det noe som galt. Det skal være selvfølgelige løsninger. Det skal være klart og tydelig hva dette står for, hva det skal brukes til og på hvilken måte. Det alltid like spennende å se førstegangsprøve av et nytt produkt. Det alltid like spennende å se produktet benyttet i en eller annen større sammenheng. Det vel kanskje en eller to ganger i livet at man virkelig får klaff. Og jeg har hatt klaff med et produkt, en stol. Jeg var jo veldig motstander at hun skulle ha plasttrekk på dem. Så sa jeg, hvorfor ikke bruke ullstoff? Det brukes på Kastrup flyplass, det brukes på mange steder hvor det mye bruk, og plastikk jo nok så guffent å sitte i, man blir klam og så videre. Så sa han, folk skal bli klam, reise seg fort og gå rundt og bruke penger. Det var businessdamen Sonja Hennie. Den jo en lek med sirkler, hvor alle delene rette streker eller sirkler. Og den deles i to, og det to halvdeler som passer i hverandre. Tennisballen har jo en skjøt, den deles også i to, men der skjøten mer uttalt enn på den stolen.
kommer på toppen av bakken, og Ivar Formo går fram mot gullmedaljen. 2.37.25. Det blir gullmedalje. Det blir gull. Fort da, Ivar. Gratulerer med dagen. Himmel og hav. Ivar Formo I mål på gullmedalje. 2.37.29. 2.37.29 på Ivar Formo. Det gullmedalje. Ingen makt I verden kan slå ham. Saken klar. Saken biff. Saken karbonade. Saken ertesuppe. Ivar Formo har vunnet gullmedalje på 2.37.29. Det klart at når det gjelder produktutvikling I den kategori jeg selv driver med, så må det jo erkjennes at vi berøres av mote. Når jeg nevner mote, så det jo klart at man kommer ingen vei ved å følge med I moten. Man må skape mote, og dette kan jo overført sies innen produktutvikling design. Å følge med I utviklingen ikke nok. Man må være med og skape utviklingen.